Den gamle kønten trødde meg på foten. Jeg har fått en ny flaske. Denne kan jeg drekke av. Ja, når du tenker... Åja, du tenker... Åh, det skal bli danser. Nei, altså det nå. Det er sånn vi influensere får. Her er min nye flaske. Den lukta for så vidt egentlig ganske stygt. Det er action-franks i flaske jeg har fått. Jeg tenker hvis ikke folk var bekymret for at jeg skulle endre stil på YouTube etter at jeg bytte navn. Så er det i hvert fall det nå, med tanke på at jeg har vært med i tidens mest familievennlige taco-lørdagsprogram ever. Jeg er vel stort sett så familievennlig så du kan få det. Til tross for at Avisa Nordland, ja, velger å bruke fuckings dette bildet på meg når de skal skrive saker om meg. Nord-Norge så er det en sånn kjendisstatus at hvis jeg gjør kule ting, så ringer Avisa Nordland meg. Du vet, de har mangel på kjendiser der oppe når de føler at vi må skrive om han Ole, han var med i Skal vi danse? Så det du har gjort nå er at du har klikket inn på en video som er akkurat sånn som Nelly og Amalie Olsen sine videoer. Jeg reagerer på Skal vi danse, for at jeg var med. Men for meg så var det veldig unikt, for at jeg har aldri danset offentlig, og det er det mange grunner for. For det første, jeg kan ikke danse. For det andre, jeg har en ekstrem sceneskrekk. Men når jeg først kommer meg på scenen, så synes jeg det er veldig gøy, så jeg har egentlig lyst til å gjøre mer av det. Skal vi danse, det er bare kontakt med meg neste år. Har allerede flaske, så dere sparer penger på det. Og egentlig så trodde jeg at alle hadde fått det med seg, at jeg var med på Skal vi danse denne lørdagen. Men det, sånn var det ikke. Jeg har fått veldig mange spørsmål i ettertid av folk som plutselig så meg på lørdagen og bare, hæ? Ole, hvorfor er du på Skal vi danse? For de av dere som ikke har fått det med dere, hvis dere hadde følt meg på Instagram ole.vold, så hadde dere blitt spammet ned av oppdateringer fra meg når jeg er på Skal vi danse-treninger. Men vi kan ta historien kjapt. Victor sender meg en melding på Messenger der han sier at han vurderer å få inn masse YouTuber i Gangnam Style-nummeret deres til neste lørdag. Dette var en melding jeg fikk søndagskveld, så da var det under en uke til dette skulle skje. Victor får pitchet dette inn til TV2. Alle vi oppmerksomhetssyke YouTuberne takker selvfølgelig ja, fordi at oh my god, TV og kamera! Kjendiser, linjær TV, det er drømmen vår. Selv om at linjær TV er på tur til å dø ut. Så når da jeg fikk beskjed om at du skal være med på Skal vi danse, så sa jeg til Victor at fy faen, jeg må være med på hver trening, Victor. Jeg må. Jeg kan ikke danse Gangnam Style. Jeg tror jeg er den eneste fra Nord-Norge som ikke har vært på et eller annet elendig nars. Det er noen idioter som står og danser Gangnam Style, fett og rått. Nei, jeg gjør ikke sånt når jeg er på fest. Jeg liker sikkert å spyr i et hjørne i stedet for. Til syvende og sist så kom vi frem til lørdagen der vi skulle ha generalprøve. Generalprøve er viktig for at du må gå gjennom showet. Og vi var de som skulle starte showet. Vi var på en måte dans nummer 1. Greia med denne kvelden var jo at det er en såkalt all-star kveld. Da tidligere kjendiser og vinnere fra Skal vi danse er med denne kvelden og danser i lammet de allerede eksisterende deltakerne. Victor var så heldig at han fikk to som skulle danse lammene, i tillegg til oss 6 youtuberer. Han fikk Dorte Skappel, dama som fikk meg gjennom puberteten. Torte ikke å si det til Dorte Skappel, for at hun er en skummel dame. Og så var det Blomsterfinn. Og ettersom at vi hadde øvet veldig mye gjennom uka, så var jeg egentlig ikke så veldig nervøs før når vi skulle faktisk gjøre dette live. Men så kom jo da jokeren Blomsterfinn inn. Det greia er at han har ikke vært med på noen av treningen denne uka. Han dukket opp på generalprøven og ante ikke hva han skulle gjøre. Og hva skulle han gjøre, lurer du på? Jo, det er veldig enkelt. Han skulle stå i kamera i begynnelsen av nummeret, og så skulle han meme opp om Gangnam Style, og så skulle han pelse av scenen. Det som skjedde i generalprøven derimot, var at han bare begynte å danse mett på gulvet. Han kom liksom, han sto der på en måte, jeg skal stå når jeg på en måte skal gjøre denne dansen her. Så det ble jo megakrise. Det var som en senil gammel mann, du ante ikke hvor du skulle gjøre han. Å nei, det er bare en Blomsterfinn. Nei, hvor er sykepleieren? Han må bort! Jeg skal stå der. Oh my god. Så da når generalprøven gikk til helvete, så var jo jeg et nervevrag, for jeg skjønte jo det at jeg aner ikke hva den atombomba en gammel mann blir å gjøre under direkte sendingen. Jeg tror ikke Victor var særlig happy heller, fordi at da på en måte ikke alt er sånn som det skal være, og det er liksom like før du skal ut på direkte sendt TV. Så blir det mye nærmere på spill, og jeg går og snakker med Victor etter generalprøven, og han bare, ja, det går bra. Jeg må bare gå med en tur. Jeg må gå med en tur. Ikke ofte jeg ser Victor irritert, men da var han ganske irritert. Så, hvordan gikk det på direkte sendt TV? Jo, det skal vi se på nå. Gøy! Ole reagerer på ting. Igjen. Åh,
Finn, blomster Finn. Her skulle han meme opp om Gangnam Style. Klarte han å gjøre det? Nei. Og jeg går ut ifra at han blomster Finn ikke ser det. Videoen. Åh, men han irriterte meg, for han var sånn. Før vi skulle gå på, så gikk han rundt og sa, hvor er YouTube, hvor er dansegjengen til Victor? Og så står på en måte Agnete på siden av han og bare, ja hei, vi er her, hei hei hei. Blomster Finn bare ser på oss, og så går han videre. Se på den gamle, senile, ubrukelige mannen. Han står i veien når jeg og Agnete skal gå ut på gulvet. I stedet for at vi går i en sånn rett linje, måtte vi i stedet for gå sånn her. For her står blomsterfinn, så vi måtte gå. Oi, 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 ok, ok, vi går forbi. Ubrukelig. Oi, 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 Agnete, jeg ser hva du gjorde der. Der fucka du opp. Agnete og blomsterfinn må korsfestes. Ubrukelig. Igjen, der står blomsterfinn i veien. Han bare, hei hei, dette er et narspill på gamle hjemme. Det dere selvfølgelig ikke hører her, er at Agnete bare, pell deg bort din gamle mann, vi skal stå her. Fortsatt står blomsterfinn der og bare lever sin egen lille verden. Så jævlig gøy. Victor får så jævlig overtenning når han tar refrengen nå. Jeg har ikke spurt han, så jeg vet ikke, men jeg går ut ifra at han hadde en del frustrasjon inni seg, også på grunn av at blomsterfinn ikke helt skjønt opplegget. Jeg vet ikke, jeg tror han prøver å få ut sinne gjennom å danse veldig energisk. Jeg tror det veier litt for mye for han. Det er veldig gøy hvis dere ser før dere at hetta som havner over fjeset til Victor er blomsterfinn. Vi gjør klippet 10 ganger gøyere, bare se nå. Veldig gøy. Følg med på meg nå. Det der er meg som sier til Agnete. Husk at vi må gå litt tidligere til å posere nå på slutten av nummeret. Fordi at blomsterfinn er treg. Og der poserer vi på slutten av låta. Følgelig skal ikke det heller gå smertefritt, for at han blomsterfinn er en treg jævel. Se hva er det han finner ut at han skal gjøre? Jo, følg med på dette. Den gamle kønten trødde meg på foten for å presse forbi meg sånn at han kunne stå i land med Dorte Skappel og Victor. Din ubrukelige mann! Hvis du kanskje bare hadde følt litt bedre med og vært raskere, så hadde du kanskje skjønt at du hadde vært der fremme hvis du bare hadde følt med! Men nei, jeg ble bokstavlig talt tråkket på mine tær av fuckings blomsterfinn. Blomsterfinn er min største fiende heretter. At blomsterfinn hadde en YouTube-kanal, så hadde jeg mobba han 10 ganger mer enn hva jeg mobba Erik Sæter. For de av dere som lurer på hvor jeg fikk klærne mine fra, så fikk jeg selvfølgelig låne de av selvfølgelig ikke en heterofil mann. Jeg snakket selvfølgelig med Ole Johannes, som bor i Laminelli i kollektivet. Han fikk lånt meg en jakke og en fargerik sløyfe. Det er min sløyfe, og du har min jakke her. Hvorfor har du fått Nelly til å stjele fra meg? Jeg fikk beskjed om å ha på med noen farge, altså masse farger, og da måtte jeg selvfølgelig gå til deg. Ja. Det er hvem andre skulle. Ja, men Ole går til Ole, det er en viktig ting. Navnebrødre stay together. Så shoutout til Ole Johannes. For et hyggelig lån der. Og der har dere historier bak meg, pluss Skal vi danse, pluss fuckings blomsterfinn. Men jeg hadde gjort det igjen, gange 100, for det var seriøst dritgøy. Har enormt med respekt til Victor, som tort å i det hele tatt la oss være med han ut på dansegolvet og ødelegge den veldig fine greia han har for seg i Skal vi danse nå. Så takk til Victor for at jeg fikk mulighet til å være med på dette. Dette var kjempegøy. Satser på at jeg blir invitert til neste år Skal vi danse. Det er kjendis. Jeg er kjempegøy.
Jeg er kjendis da. Mer kjendis enn dama til Per Sandberg i det minste. Hvis du vil se hele dansen selv uten at jeg avbryter den hele tiden, så kan du se nede i beskrivelsen der har jeg lagt med en link til en YouTube-video som da har lagt ut denne dansen. Og hvis du vil, så kan du abonnere på denne Skal vi danse kjendisen med verdens kuleste flaske. Har som mål å nå 50 000 før nyttår, så hvis jeg skal gjøre det, så må du trykke på abonner. Hvis du ser på mine videoer og ikke abonner, så er du i teorien en snylter som fortjener å brenne i helvete. Trykk på bjella for å bli en del av min VIP-skåpen min er på YouTube. Takk, Isabel. Vi ses. Adieu.